bare... Det er dønningene som er liksom nå. Du vet, tenker nå, kjører vi herfra, hvis vi kommer inn på løypen igjen, utsiden av Tromøy, så kjører vi inn den veien der. Da er vi litt verdt ut i havet og bata. Er du enig, Ronny? Ja. Du smiler, da?